Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så skal vi starte en taco på tre forskjellige måter video. Vi kan kalle det det, for det er tre forskjellige taco-oppskrifter i en. Til alle tre oppskriftene så skal vi bruke Old El Paso Stand & Stuff Mini. De finnes i større varianter også. Når du bruker de små, så er jo de også fine å bruke, for eksempel hvis du skal ha et koldtbord eller tapasbord eller et eller annet sånt. Det første vi skal lage er chili-gryte, som vi skal ha oppi disse skjella. Jeg har lagd chili-gryta i en vlogg tidligere, men jeg viste vel ikke absolutt alt, fordi jeg tenkte jeg skulle ha dem i en eller annen form for matlagingsvideo etter hvert. Og i dag er dagen. Jeg lager den med karbonadedeig, men du kan kutte ut karbonadedeien og ha en vegetarvariant i stedet. Og det du trenger, det er pose tacokrydder, olje med chili, to bokser hakka tomater, kidneybønner, fire fedd hvitløk, tomatpurre, sitronpepper, cayennepepper, chilikrydder, hvitløkspulver og karbonadedeig, og så har jeg to løk. I crockpotten skal jeg nå ha alt av ingredienser. Jeg begynner med to spiseskjer olje, så har jeg oppe karbonadedeigen. Over karbonadedeigen så heller jeg en pose tacopulver. Vi skal ha en boks med kidneybønner, men de skyller jeg først. Jeg heller dem ut i et dørslag, og så lar jeg det renne litt kaldt vann over dem. Og så lar jeg det bare stå og renne av mens jeg har resten oppi gryta. Har oppi løk, hvitløk. Jeg hadde bare tre fedd med hvitløk, så derfor skal jeg ha oppi litt hvitløkspulver i tillegg. Har du fire fedd med hvitløk, så trenger du nødvendigvis ikke krydre i tillegg. Tomater. Du kan ha oppi så mye tomatpurre du vil selv. Jeg brukte tre spiseskjer cirka sist, men hvis du vil ha mer, så tar du mer. Det kommer litt an på smaken, så du kan jo smake til og heller ta oppi mer etterpå. Sitronpepper. I sitronpepper så er det også litt salt, så derfor tar jeg ikke noe salt oppi her i tillegg. Du kan krydre mer etter hvert når du har smakt til. Cayennepepper, vær litt forsiktig, det kommer litt an på hvor sterkt du vil ha det. Jeg har også oppi litt chilipulver, så hvis du ikke liker kjempesterk, så kan du eventuelt droppe en av tingene. Og så hvitløk. Til slutt tar jeg oppi de skylte kidneybønnene. Og så rører jeg litt grann. Det står nå på høy varme. Du kan ha det på lav varme også, da trenger den lengre tid. Men nå kommer jeg til å gi gryta cirka 4 timer på høy varme. Du kan godt gå og røre innimellom, men du trenger ikke. Tacorett nummer 2 er vegetarisk. Vi skal fortsatt bruke disse mini stuff and stand. Jeg klarer aldri å huske hva det heter. Men vi skal ikke bruke noe kjøtt i retten, og det du trenger det er ris, paprikakrydder, olje, chiliolje på spray, hvitløkspulver, grillkrydder med honning, løk, søtpotet og fetaost. Det første vi skal gjøre er å skrelle søtpoteta og kutte den opp i passe store biter. Jeg vil ha dem ganske små, siden de skal i taco-stand-stuffene. Og så skal vi steke det i ovnen sammen med litt olje, chiliolje og krydder i ca. 20 minutter. Risen er ferdig kokt, poteten er ferdig, jeg har kuttet opp løken, og nå skal jeg blande det sammen med risen. Jeg tar ikke alt av potetene, for det er litt mye, men da har jeg bare det til en annen middag også. Jeg krydrer heller ikke risen, fordi vi har hatt såpass mye krydder på potetene, så det holder. Og så rører jeg forsiktig sammen. I siste tacoretten så skal vi bruke kylling. Jeg fant på Rema en ny for meg, jeg vet ikke hvor ny han er. Det er fra Rema 1000-merket, thetastelab.no, Tex-Mex, Baya Chicken Spice, som vi tenkte vi skulle teste ut i dag, så det er ikke så mye matlaging akkurat her, men vi skal kutte opp kyllingen i mindre biter, ta på krydderen når vi steker det, og så har vi litt grønnsaker som vi skal ha til. Så du trenger selvfølgelig kyllingen og krydre, så har vi litt revet ost, avokado, agurk og salat. Da er vi faktisk klare til å sette sammen tacoene, så nå skal vi sette sammen tre forskjellige tacoer, og vi begynner med chili-gryta som vi lagde først. Jeg tar på litt avokado, bitte litt revet ost, og en dert eller to med rømme. Taco nummer 2 er vegetar. Da fyller vi på med poteter, ris og løk. Og på toppen her så legger jeg på litt fetaost.
Taco nummer 3 er kyllingtacoen, så da begynner jeg med litt salat, 2 skiver agurk, kyllingbitene og igjen litt avokado. Til slutt så vil jeg bare nevne noe klassisk taco-tilbehør. Avokado som dere har sett, rømme, du har også salsa eller tacosaus, og revet ost som du kan fylle på med til alle disse rettene. Hvis dere har noe annet klassisk taco, eller en litt vri på tacoen som dere har lyst til å dele med oss, så legg igjen en kommentar i kommentarfeltet under. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!